Hallo, hallo YouTube, og velkommen til MLG Flappy Bird. Jeg har foreslått at vi bare starter. Dette en annen versjon av Flappy Bird, som dere sikkert har hørt om. Litt bedre. Så Samic Power, Mountain View. What the fuck, so fast? Yeah, you gotta go fast. Dette faktisk ny rekord for meg. Her har vi jo Snoop Dogg og greier. Ok, det her var Illuminati. Holy shit. Der har vi Illuminati sangen. Oh shit. Mountain View. Nå har vi fått Crazy Call-ups her, tror jeg. Jeg vet ikke om det flere, for jeg har faktisk aldri... Oi, aldri testet å spille her. Damn, son. Da døde jeg. Ok. Vi prøver en gang til. Ok. Denne gangen så før... Damn, son. Jeg føler at det var en ny rekord, men nei. Ok, vi prøver igjen. Nå det ny rekord for... Ok, jeg må slutte å leke så pro! Ok, nå tar vi det. Seriøst? Jeg suger i Flappy Bird. Kødder du med meg nå? Vi prøver en gang til. Mountain Dew! Oi. Jeg døde der før jeg tar høyt opp da. Ok, Flappy. Du har sett på en evig reise. Sette over og klare. Swaggalurt! Ok. Damn, son. Neste spill. Nå spiller jeg Sonic Ball, alle sammen. Jeg har kommet inn i et game mot Nova BFF. Jeg vet ikke. Jeg tror jeg blir Knuckles. Nei, vi blir... Shadow, kanskje. Shadow den beste. Han raskest. Oi, shit. Hva kan du spinne på egentlig? Jeg har aldri spilt et spill her, men jeg synes det ser veldig interessant ut, så derfor vil jeg teste det. On your mark. Shit, det mange Knuckles her. Ok. Hva greia med spillet? Wow. Og så fikk han også speed. Ok, jeg kan hoppe med den. Var det noe... Nå har han knapt å trykke på, det? Ok. Det zoom. Jeg tror jeg blir skikkelig heftig her, men det går bra. Og det her var jo faktisk litt kult spill. Shit, det går fort! Ok, man! Ok, ikke vet hele vær. Nå er neste checkpoint, det den. Det skal vi klare. Ok. Der. Vi ruller videre, det her, herregud, det her går jo unna her. Gud, jeg faktisk ligger på første. Jeg gjør det. Stå første der nede. Det et godt tegn. Jeg tror jeg bare har blitt en sånn Sonic Ball naturtalent. Selv om det er første gang jeg spiller det. Så jeg er naturtalent på dette, som jeg ligger på andre plass på. Første nå. Okay, dette her er jo faktisk ikke så dårlig. Kom igjen! Det er bare fordi jeg blir Shadow, tror jeg. Alle hadde forventet at jeg skulle bli Sonic med meg, da. Jeg synes faktisk Shadow er kulere enn Sonic. Ja, det merker jeg. New lap record. Ok. Åh! Det her et... ok, det to laps, ja. Lap 2 og 3 står. Det vil si at jeg vinner, så kan jeg fullføre denne runde her sammen på første plass. Ja. Han spectator han. Ok, så jeg spiller mot en gjeng med Knuckles. Ja. Det går bra, vi vinner for det. Bare fordi at jeg best til dette her. Naturtalent, som sagt. Oi. Ikke dra meg igjen, Knuckles. Der ble det at jeg sto at jeg var på andre plass. Jeg bare, hæ, jeg skjønner ikke det. Jeg skulle være litt på andre plass, jeg lå på første. Shit, nå gikk det dårlig her. Nå spant jeg som bare av den. Men mål er jo rett der oppe. Dette kan jo umulig gå bra. Kom igjen! Shadow! Bli raskere nå. Ja, nå ligger jeg på første. Har jeg dratt i den siste plassen? Nei, jeg vunnet nå, eller? Shit. Kom igjen! Shadow! Du klarer det! Kom igjen! Foot of finish! Ok,
jeg tror jeg faktisk vant. Jeg vant. Dette har vært Sonic Balls, folkens. Husk å trykke liker, og husk å trykke abonner. Så ses vi i neste episode av Ludvig spiller. Ha det bra!